Ja, hei, hei. Ja, jeg skal forklare om Ja, hei, hei. Ja, jeg skal forklare om denne olje og gass. Det som døde spesielt i havet, falt bunnene og samlet seg. Olje som vi har nå dypet ned under bakken, er ofte til med alger som utgangspunkt, men før algen blir til olje, er det nødvendig med en rekke prosesser. Ja, skal fortsette. Ja, altså olje og gass kommer av rester av døde planter, dyr og dyr. Omgangen fra planter og dyr til olje og gass tar flere millioner år. Det var det olje og gass. Ja, det synker ned til bunnen og danner lag. Nede på havbunnen er det ikke oksygen, slik at nedbryterne i oksysystemet ikke får gjort arbeidet. Dermed blir det en veldig langsom omdanning. Ja, det stedet der det rett forholdet er kalt for oljevinduet. Man kan si ved oksygenfri nedbryting blir det blant annet dannet Ja, hei, hei. Ja, jeg skal forklare om denne olje og gass. Det som døde spesielt i havet, falt bunnene og samlet seg. Olje som vi har nå dypet ned under bakken, er ofte til med alger som utgangspunkt, men før algen blir til olje, er det nødvendig med en rekke prosesser. Ja, skal fortsette. Ja, altså olje og gass kommer av rester av døde planter, dyr og dyr. Omgangen fra planter og dyr til olje og gass tar flere millioner år. Det var det olje og gass. Ja, det synker ned til bunnen og danner lag. Nede på havbunnen er det ikke oksygen, slik at nedbryterne i oksysystemet ikke får gjort arbeidet. Dermed blir det en veldig langsom omdanning. Ja, det stedet der det rett forholdet er kalt for oljevinduet. Man kan si ved oksygenfri nedbryting blir det blant annet dannet karbon, som gir opphavet til olje og gass ved høye temperaturer og trykket. I Norge øker temperaturen med ca. 25 grader per kilometer ned i dypet. Når temperaturen på karbonet når 16 minus 120 grader, det blir dannet olje, og hvis temperaturen øker enda blir det dannet gass. Det er det temperaturen.
Ja, etter hvert som det blir dannet olje og gass, stiger det ut i skillebergarten, fordi hydrokarboner er lettere enn vann. Vil olje og gassen bevege seg oppover. Den migrasjonen, skjer gjennom mange tusen år og kan strekke seg over flere millioner, helt til den blir stoppet av tette lag eller lekke ute i havet. Hvis den blir stoppet av tette lag, kan være pumpet ut. Ja, den ser vi i dag kartlegger hvor oljen ligger. Vi bygger oljeformere, pumper og oljen og brenner det hver dag. Ja, det er riktig. Ja, den der er industri. Men tross alt er olje verdens viktigste kilde for primæringen vår, og oljeindustri er en av verdens ledende industri.